Så bra, knallbra. Yes! Ja, vi legger oss på utsiden. Han har jo valgt en rute. Vi gjør som vi pleier. 2 små oppdateringer. Det ene på vinduene. Antidugg fungerer definitivt. Det her oppe, det mørkt på utsiden av vinduet. Og dette også, hvis du ser det i opptaket. Så på innsiden så vinduet nå duggfritt oppe, mens det dugger nede. Også defroster. Nå, når motoren har blitt varm, så kommer det varm luft opp i alle spaltene. Vi ser i bakover vinduet der så smelter jo disse iskappene veldig nå. Norges mest trafikkerte fergesamband, det ikke det? Lastefosen kommer fra Horten, den der, og skal inn til Moss. Det ikke noe hvile hjem dette her, du? Nei. Det kommer mer nå. Det bare vann. Før vi tar den neste, så skal vi bare legge noe over instrumentene her. Det renner bra her nå. Hvordan det med tøvene dine? De myke. Myke og gode? De bedre. Det bra. Vi nærmer oss Horten. Det på tide å gå ned litt i hastighet. Der inne ligger Asko containerbåten. Den laget for å gå automatisk fra Moss til Horten med containere. Der ringer opp Lilly. Flotte fendetrekk. Sånne kan du også få. Bare send en e-post. Hallo, @livyjonse.no. Så skal du få all informasjon. Jeg har prøvd å ringe deg, men bruker er opptatt. Ja, det verre. Ja, skal jeg prøve igjen? Hæ? Skal jeg prøve igjen? Jo. Yo! Han legger på langgangen han nå, så han skal sikkert ligge litt. Ok. Jeg lurer på, det vel ikke der vi skal ligge uansett, eller? Nei. Det det ikke. Skal vi se da, hvordan ser det ut her inne igjen? Det noe langside innover der? Hvordan ser det ut da, du som litt lenger foran enn meg? Det ser vanskelig ut å få plass her. Gjør det? Så da vet jeg ikke. Å gå og legge seg langside på den store prinsessen med plast på taket der, da. Ja, det går kanskje det. Jeg litt usikker på hvor jeg får festet bak. Ja. Ja, jeg ser den. Men hva med ned her, da? Altså, jeg ligger langs her på utstikkeren der. Ja. Ja, Går det det? går jo sikkert det. Men klarer du å se om han i prinsessen ligger han liksom utenfor brygga? Ligger bøven hans på utsiden brygga? Snakker vi om han her? Ja, han som ligger rett foran deg der. Så Ja, hvis det gjør han nok. Ja. Ja, hva tenker vi om den neste tverrliggeren da? Hvilken det? Den bak her? Ja. Vi tar det med ro, og så går det etter hvert. Ok, nå kommer vi har den utliggeren langs her nå, det ser du sikkert. Ja, nå ser jeg altså. Jeg på badeplattformen. Ja. Si ifra når du på høyde da, så prøver jeg å få rumpa inn. Der ved den bakerste patongen nå. Heter det patong? Jeg er usikker, ja. Det pontong. Pontong. Er vi på riktig høyde nå? Snart. Skal en god meter til. Det ganske glatt på badeplattformen, så jeg kan ikke bare hoppe. Nei.
Da jeg på den badeplattformen. Kult. Da klarer du å binde ganske stramt der, sånn at rumpa holder seg inne. Ja, det kan du si. Det det tøvet, det tar jeg. For det det tøvet vi ikke får av. Ok, men da går vi litt fremover, vennen min, så har vi mest feste på den pontongen som funker. Hvis du tar den som vi har på land allerede. Ja. Ja, ok, nå har du jo den. Dette kommer til å bli helt konge, da. Nå skal jeg ta på meg skoen og komme ut og ta den tilbake i båten. Det ble så fint. Det var ikke så mye plass som jeg trodde. Det ser så flink der, Lili. Bam! Hva sa du? Ja, den må vi stramme opp. Dette tror jeg blir fint, Jæskling. Det er jo null stress å få gått i land her. Ligger vi helt topp. Trivelig å ha hørt en gjestehavn. Åpenbart en vinterhavn. Og det går nok dieselvarmere rundt omkring, så det er folk her. Drivstoffbrygga. Havneavgift med strøm. Ta en kvittering. Dette var jo helt strøkent. Havneavgift med strøm. B17. Ta en kvittering. Registrert. Takk. 230 kroner. Helt riktig vinterpris. Veldig bra. Veldig koselige steder her. Her er det jo helt vanvittig flott om sommeren, men jeg synes det var vakkert nå også. Der er Lili silhuett. Den var like synlig. Takk, takk. Den var ikke synlig? Ja. Ja. Jeg satt den. Kom det lys på den? Ja, så deilig. Ja, jeg valgte B17. Det var et kjempefint system. Helt topp. Horten Gjestehavn så langt. Tommel opp. Jeg sa Horten Gjestehavn så langt, tommel opp. Ja, jeg trodde du skulle si ha det bra, da lukker jeg igjen. Ja, ha det bra. Det er så fine restauranter og sånn her inne, så kanskje jeg setter meg der og ser på solnedgangen. Men det er det. Ja da, det er flere av dem som er åpent. Oh la la. Her skal man ikke bedrive de store akrobatiske øvelsene, altså. Jeg er så tøff, så jeg er jo vant til å bade. Eller, nei, det er deg det. Men jeg synes vi skal sette opp flagget, for det er litt hyggelig.
Sånn. Sånn, vet du. Sånn, den min. Ok. Velkommen til Horten, og takk for en fantastisk bra jobb. Det er ikke så mange som hadde holdt ut med det der som du holder ut med. Hva tenker du på nå? Deg? Ja, meg og alle ideene mine. Ja, da må være at forskjellen er sommertid, vintertid på utsiden av båten. Ja, inni båten så er det mye same. Ja. Vi har vært innom det før, Lilly. Det er ikke noe hvilehjem. Nei, og nå er det også så rotete her, så det her, sånn kan vi ikke ha det. Det er ettermiddag i Horten gjestehavn. Veldig koselig. Det har vært så fint vær. Ja. Vi har slappet av litt, men nå skal altså jula ryddes ut. Ja, nå får det være bra. Det er veldig hyggelig med jul, men nå er jula over for min del. Det er veldig mange som har skrevet hyggelige meldinger om at de synes det er trivelig at vi har juletre i båten. Det synes vi også. Det juletreet her har stått mye lenger enn hjemme. Ja, det var det. Men nå skal tinnesoldatene og resten av gjengen ned. Ja. Takk for nå. Gleder oss til å ta dere frem om hvor mange dager blir det da? Ja, vi får si slutten av november da. 300 dager? Ja. Nei, det blir mer enn det. Ja. Snart ferdig. Må prøve oss å pakke litt sånn forsiktig ned da, sånn at vi har det fint neste år også. Sånn. Tror jeg egentlig at jeg har alt. Og så må jeg demontere juletreet. Vi har jo vært ute i litt bølger, så vi måtte rett og slett knyte opp. Og hva tar man? Man tar det man haver. Og det ble rett og slett en liten ledning. Ferdig, og takker for denne julen. Oi, så tomt det ble i hjørnet til juletre. Ja. Det støtter litt og gjør det fint. Ja, deilig. Det er fint med lørdag ettermiddager ombord. Få gjort litt grann før lørdagskosen kan starte. Og vi skulle også tatt vinduene, for nå har det blitt så tørt og fint etter at luftavfukteren har gått noen timer. Så nå skal vi bare få tørket av det vinduet der, og så blir det sånn som dette. Vasket det, og så få satt inn med antifog. Men først må jeg gå i butikken, for nevnte lørdagskos må ordnes.
borte ble det. Handlingen har gjort lang i armen. Nå skal vi lage mat i båten. Skal jeg overraske Lily? Jeg lager en suppe som hun er veldig glad i. Så nå skal vi se om hun blir glad. Når jeg forteller at jeg skal lage min asiatiske superspicy suppe så vi får varmen i dette vinterlandet i havna i Horten. Inn fra kulden. Og hit var det hyggelig å komme. Se, Lily, jeg har gjort det fint da. Jeg har vært ute og handlet. Ryddig i juletrehjørnet og... Jeg har 2 hemmeligheter til deg, Lily. Overraskelser. Det ser ut som du har kjøpt en favorittsuppa min. Ja, det har jeg. Er du happy? Veldig. Bra. Og den andre hemmeligheten er at det er ofte flere steder langs havna her som er åpne, som jeg tenkte vi kunne gå og kikke på etterpå. Ja, så hyggelig da. Hvor lenge har de åpnet da? Det er lørdag kveld i dag, så jeg regner ikke med at de stenger med en gang. Så fint det har blitt her. Nyvasket, nystøvsugd, nyryddet. Helt utrolig digg. Tusen takk for at du gjør det så fint. Det er faktisk det samme. Nå har vi lett etter noe. Ja, jeg har vært i butikken, som sagt, og blant annet kjøpt bambusskudd. Vannkastanjer, det er sånne ting vi putter oppi for å få litt tyggemotstand i uppa. Men jeg glemte jo at vi er i båt, så vi har vel ikke boksåpner, men jo da. Jan hadde boksåpner også, vet du. Fantastisk. Jan hadde alt, og den har vi ikke brukt, tror jeg, siden vi overtok båten. Så det var en bonus. Tusen takk. Lykke. Nå skal jeg jobbe med alle disse deilige. Tenk deg det. 16,90 for så mye koriander som er så frisk og fin. Vanlig sånn urtepotte, så koster de 30, og er en tredjedel så mye. De er geniale, de butikkene der, altså. Det begynner å komme seg her. Vi har oppi habanero, vi må ha oppi noe piri-piri også. Vi har oppi ganske mye lime, og så skal vi ha vårløk og koriander. Da blir det nam-nam. Ja, midt i matlagingen hvor det damper litt og sånn, hvordan går det egentlig med avfuktingen vår? Det er i hvert fall varmere her nå, for det fryser jo ikke på innsiden, og det er kaldere ute, så sånn sett har vi gjort en bra jobb. Og så er det jo helten i tilværelsen vår, denne luftavfukteren. Og apropos det, nå er det veldig viktig at du går inn og finner videoen. 6000 abonnenter konkurransevideoen. Ja, du må legge inn en kommentar. Ja, men det er altså ikke kommentar på denne videoen. Gå på kanalen vår og finn den korte lille videoen. Den er bare 1,5 minutt lang eller noe, hvor vi forklarer hvordan du kan vinne En luftavfukter fra Power. Ja. Nå blir det suppe. Ja, jeg gleder meg. Vær så god, da er det servert. Yummy. Var det greit? Det er skikkelig god på. Ja, så bra. Det er ganske spicy. Den er spicy, den er ikke på alle. Du blir varm. Passer fint i 11 minus, eller hva er det nå? Lørdag kveld, og det har blitt bråkaldt. Og da kvitterer vannet med frostrøyk. Kaldt ute, men ikke her inne. Deilig med kaffe. Det er søndag. Hva står på planen i dag? I dag skal vi gjøre mye. Det er Düsseldorf. Det må vi planlegge litt. Ja. Og så skal jeg inn og sjekke hvor mange medlemmer vi har fått. Ja. For det at nå har vi jo denne konkurransen, og vi nærmer oss 6000 med stormskritt. Ja. Tenk om vi hadde klart å få en livesending fra Düsseldorf. Ja. Vet ikke om det går. Det kommer litt sånn på nett og sånn, da. Jeg er ganske sikker på at vi skal få til det. Det var en veldig god idé. Født akkurat nå. Men der, altså. Jeg tror det er 9 kuldegrader nå. På Skjærholmen tror jeg det er 14. Ja. I går ryddet Lily ut jula og installerte peis. Hører du det? Så nå er det i orden. Litt misfornøyd med hvordan den varmer, men ser jo greit ut. Søndag morgen betyr stekt egg og bacon. Det skal jeg i gang med, men først må det vaskes opp. Egg og bacon-tid.
skal være treg. 1, 2, 3. Nam-nam. Ønsket å være på Skjærhallen før det blir mørkt. Og det blir det i 3-4-tiden. Nå klokka 11, så det kommer vi til å klare med en god margin. Takk for maten, kjæresten min. Skal vi begå med. Det var veldig godt med skikkelig søndagsfrokost. Nå skal du meditere igjen. Nå skal jeg meditere igjen med litt oppvask. Det synes jeg veldig fint. Ja, det bra. Ja, og så skal vi fylle på vann. For her i Horten så sies det at det vann på brygga. Det jo det i Skjærhallen også, men jeg så de sleit litt med det her om dagen. Så da det greit å fylle på litt, så vet vi hvor det var. Så vet vi at vi har til kommende dager og uker. Det 9 grader ute, minus. Her, vi skal om et par timer reise hjem til Skjærhallen. Der det 15 kuldegrader akkurat nå, på andre siden fjorden. I den boksen der tror jeg det vann. Det jo ganske kaldt ute, det ikke typ 11 kuldegrader? Jopp. Ja, og når vann i slange sånn, det kaldt, hva skjer? Nei, jeg tror at det vann på brygga, og da antar jeg at de har varmekabler rundt de rørene, sånn at det ikke fryser. Ja. Jeg har sett flere som har tatt vann i dag. Jeg går bort og ser først at det funker, og funker det, så heller vi på vann. Ja. Og da det ikke sånn at fossefall kan jo til og med fryse, sånn hvis du kjører på fjellet? Ja, det sant. Vann i bevegelse fryser ikke like lett, men det fryser jo hvis det blir kaldt nok. Nei, jeg tror ikke det skal fryse slangen på veien. Vi får se da. Ja, hadde det vært 50 kuldegrader, så... Nå det varm genser som gjelder. Oi! Har fått opp lokket. Men det septiken. Oi. Gøy. Interessant. Da får vi se da om det stemmer det jeg tror. Vi fikk jo hyggelig tilbakemelding hvor det ble sagt at det var vann på brygga. Og se her, ja. Her det varme i skapet, vet du. Det veldig bra. Så da det bare å ta slangen. Det hull der? Nei. Men det hull her. Så da tar vi slangen gjennom det hullet. Og så innpå sånn, og så lukker vi døra. Sånn. Veldig, veldig bra, mens Bastefossen ankommer. Vi fornøyde. Det bra trykk, eller? Ja. Det. Ja, men det renner som bare det. Men vi var nok ganske på tomt.
Sånn, nå hører vi at det synger her. Da det fullt, vil helst ikke renne over I dag, tror jeg. Oi, der utvidet den seg. Den har trukket seg sammen I kulda. Da tror jeg vi setter strek, så får vi ikke vann opp I røret. Så fyller vi på den. Det litt kjekt å ikke fylle så fullt at vannet står helt opp I røret. Nå kommer vi sikkert til å bruke en del vann. Så det vil jo uansett bli tappet ut, men greit å tenke på det. Sånn. Der fikk vi stengt den. Så må vi det fordi jeg ikke har fått stengt den skikkelig, man tror? Sånn. Ok. Det var supert. Vær så god. Jeg kom på en ting. Det kunne jo bli fadés. Jeg glemte jo å sette på lokket til vannet. Nå skal vi skru igjen. Frosset fast. Vinterbåtlivets gleder og utfordringer. Men nå den I hvert fall tett. Da det straks avreise, og vi skal stikke til sjøs igjen. Takket verdinnene så har det holdt seg. Det fremdeles 10 grader I motorrommet. Da ser jeg når du har tatt strømmen, og da starter jeg, så går vi litt grann I et par minutter, og så kan vi stikke. Standard prosedyre. Vi har gitt strøm, og vi starter opp. Vi så jo I forrige episode at Hans Christian og Karl Erik var ombord her, og så på mulighetene for oppgradering. Det vi ikke kom innom da, var at vi også skal ha en AIS I båten. Så det skal vi, og så skal vi også se på autopilot og litt sånn på hva som trengs av oppgraderinger. Men først og fremst skjerm og AIS og motordata. Det gleder jeg meg til. Motordata, det skal bli veldig kjekt å få inn her. Da skal vi bare ha motoren gående et par minutter, Lili, og så vi klare. Ja. Bare varme opp denne tauslampen her litt. Ja, den ser kald ut. Vi lever I troen. Det ikke bare vi som på tur. Der går det en Bavaria 39. God seilas. Straks det vår tur. Jeg får veldig mange henvendelser om hvorfor jeg ikke bruker joysticken. I dag skal vi teste det. Sakte modus. 2 trykk. Fort modus. Hvordan kommer vi oss ut igjen? Jeg må bare huske hvordan vi kommer oss ut. Ja, da tar vi select der. Sakte modus, fort modus. Ut av denne igjen og over på spakene. Select der. Jeg såpass gammel skole at jeg liker disse best. Men har man utstyret, så må man jo bruke det. Jeg vet at det mange av dere som synes at jeg har vært omtrent irriterende. Hvordan går det? Beste Lili. Ja, jeg skal ringe deg opp. Nå skal vi til Skjærhallen. Gå hit. Fra din posisjon, som Horten. Her ser vi Vals rute, og det ser veldig bra ut. Det omtrent samme som vi gikk til Moss. Ja, lurt. Kan du, før du går akterover etterpå, bare ta en kikk ut på babord, at ikke det kommer noen inn gjennom moloen nå? Kommer ingen der. Nei, så bra. Ok, da skal vi teste denne. Da går siste tauet som vi ser nå. 3. Ok. Da prøver vi, så ser vi. Foreløpig går vi litt akterover. Nei, vi går fint utover nå. Baugen henger ikke helt med, så vi må hjelpe til litt. Men vi går jammen med sidelengs. Bruker du
vi bruker joysticken i dag. Den kan jo synkroniseres med bøven. Men nå skal vi jo i teorien snu rundt vår egen akse hvis jeg gjør sånn. Det går greit bak. Ja. Altså, jeg tenkte at jeg så jo han et tøv, sorry. Ja, nei, ikke tenk på det. Jeg tror det går bra. Sånn. Da har vi faktisk snudd rundt uten at jeg har tatt i gyrhendlene. Plager meg litt, men det funker dette her, dere. Da trykker vi på select der, og da skal de to slukke. Og den overtar. Skal vi bli liggende her litt, Lilly? Det vet jeg ikke. Jeg er litt usikker på hvordan det er der ute. Ja, jeg tror vi ligger litt her mens du jobber nå, ja. Ja. Det var gøy. Da har vi første fullstendige bruk av joystick ved fralegging. Det tok fra april 25 til hva er det i dag? Er det 10.11. januar 26. Er det i orden for deg at vi går bare ut gjennom moloen, og så tar du kamera der ute? Ja. Flott. Tusen takk for her, Horten Gjestehavn. Et stort pluss. Se på det der, ja. Det er ikke verst det. Jeg kan trylle. Magisk kvinne, magisk tøv. Ekstra pluss til Horten Gjestehavn for å ha mulighet til å ta imot folk om vinteren. Det var ikke mange plasser. De fleste er tatt for vinter... ikke lagring, men vinteropplag på vannet. Men det var altså åpen betalingsautomat, fornuftig priset for vinteren, stengt serviceanlegg, det forstår jeg veldig godt. Men viktigst av alt, strøm og til og med vann. Kjempebra. Tusen takk for at vi fikk være her et døgn. Det var en glede. Men når du kommer hit, så er det veldig koselig innerst i havna, og hvis ikke det er helt tettpakka, så ta deg en tur inn der, for det er veldig trivelig på utsiden utestedene der, Redninga og et par-tre andre. Yes, men da skal vi begi oss ut i Tåkehavet. Det er jo ikke tåke, det er jo frostrøyk. Det er jo ganske vakkert, spør du meg. Skipperen har fått kaffe. Snakk om for en luksus. Hun er ombord, og Baste 6 er i ferd med å legge til i Horten, og vi legger fra og stikker til sjøs. Inne i frostrøyken kan vi se toppen av Medfjordbålen. Helt der borte. Det virker til å være skikkelig varmt i vannet, Lilly, i forhold til lufta. Ja, det er nok det. Som om vi er unna vei før det kommer hit. Jeg er rimelig sikker på at det er fint. Det ser så vakkert ut. Jeg vil helst ikke at noen skal rope på oss og si "Kom dere unna veien vår".
vil helst vise at jeg vet at jeg er i veien. Har du utkikk? Så bra. Tror du også at det er et skip? Det er et skip. Den er veldig tydelig på radaren her. Beklager at det flimrer. Jeg finner ikke den frekvensen når jeg redigerer, så jeg antar at det flimrer hos deg nå. Jeg gleder meg veldig til vi får inn AIS. Jeg synes det ser ut som vi snart kan hente opp kursen vår igjen, men jeg ligger her litt til, sånn at han skjønner at jeg ikke vil ha noe konflikt. Sånn, nå er vi tilbake på vår egen kurs bortimot. Først har vi kulingvarsel langs kysten som er gyldig i vårt område. Kulingvarselen er 27. Utstedt av Meteorologisk institutt 11. januar 2020. Ja, da er vi på vei hjem igjen dere, og da skal vinden komme. De snakker om opp i 35 meter i sekundet nedover Agder og Sørlandskysten. Men vi har nettopp fått en alarm. Hvordan går det, Lili? Hva sa du? Det er vann, ja. Ja, når Trygg Båt sier at det er vann i kjølen, så er det jo det. Det er veldig betryggende å ha de sensorene nede i kjølen. Der står det vindkjeller, waterguard, water sensor, alarm. Det kan jo være alt mulig. Jeg tror ikke det er saltvann. Det kan komme av kondens som har samlet seg opp over en stund. Det kan være en lekkasje fra ferskvannet. Tror ikke det. Jeg tror ikke vi har noen sprengte vannrør. Men vi må finne ut av hvor det kommer fra, men først og fremst fjerne det. Kan du bare ta for sikkerhets skyld? Åja, det er ganske mye. Ja, mye mer enn vi har hatt før. Under der jeg står nå. Ja. Har du smakt på det, Lili? Om det smaker ferskvann eller saltvann? Det er ferskvann? Ja. Jeg trodde ikke det var noe annet, men det er jo alltid litt godt å vite at det ikke er saltvann. Økning til sør-øst sterk kuling 20. Sent i kveld liten storm 22 skyet eller delvis skyet. Det er i den retningen der, det. Men det er ikke først sent i kveld, og da er vi hjemme. Det er mye som tyder på at vi kommer til å få snø på båten fra slutten av mandag, altså i morgen, og spesielt i overmorgen. Men så blir det regn. Og da blir det tungt, og så kommer det mye regn, så da kan denne alt forsvinner. Men det betyr at vi må til Skjærhallen og fjerne snø på mandag kveld, tirsdag kveld, unnskyld, og ikke minst på Aksoparen. Vil du ha det ned igjen? Hva? Hva sa du, Per? Skal vi se om du klarer å suge opp noe mer? Jeg har fått ut ganske mye vann av det. Da er tredje dørkplate åpnet. Hvordan ser det ut der, Lili? Det var her den sensoren er. Ja. Så det var litt mindre vann, men det var noe vann. Ja, ok. Ja, det er jo påtagelig at det skjer rett etter at vi har tanket ferskvann. Jeg synes det har buldret litt i de tankene. Ja, men det skal jo ikke være noe sammenheng mellom den buldringen og lekkasje. Jeg begynner å tenke på måleren på vanntanken som jeg var og tok opp, om den ikke er skrudd igjen, men det ville vi jo i så fall se. Men da skulle det vært mer vann der hvor du er nå, ikke mindre. Måleren? Ja, vi hadde en egen episode hvor jeg fikk seg tankmåler. Sånn, da har... Hvilken titel har du nå? Dette er jo ikke matrosarbeid, det er det? Nei, jeg er jo mannskap da. Ja. Det er vann her også. Det er vann der. Mye. Nei. Da har vi kontroll igjen. Begynner å lukte veldig, veldig godt her. Ja, dette er suppa du lagde i går. Jeg tenkte vi kunne ta siste rest. Solnedgangen har vel så å si begynt. Vi skal nå straks gå mellom missingene. Nordre Missingen, Søndre Missingen.
før vi skal trekke litt østover. Plutselig ble all frostrøyken borte. Vi er i østfoldsk farvann. Der borte er Struten, og der er Nordre og Søndre Søster. Et sted der borte vil vi se Færder fyr igjen, tenker jeg. Nordre Søster. Søndre Søster. Rett nord for Nordre Søster, Struten fyr. Men herfra var det helt mørkt. Og det kan vi se her. At det ikke har noe sektor derfra til dit. Og vi er her oppe. 2,7 grader i vannet. Der ute ligger Torbjørnskjær i en sånn majestet. Og der står stolte Færder fyr og blinker. Der. Det vi er ekstra på utkikk etter nå, det er isflak, sånn at vi slipper å dundre inn i et sånt. Det vil være dumt. Nå begynner filmlyset vårt å bli borte. Vi skal komme oss til Skjærhallen. Kalkgrunnen. Vi passerer akkurat nå idylliske Akerøya. Og i det fjerne kan vi se alle vindmøllene på den svenske kysten nedover. Hvor går det, Andersen? Jeg synes det går fint, Bank i bordet. Vi sliter med dette defrostersystemet vårt, som altså nå fungerer dårligere enn noensinne. Også dårligere enn på vei til Mås, men nå fryser det også på innsiden. Helt opp. Men det må vi bare leve med. Det er forholdsvis uproblematisk det vi har å forholde oss til, hvis vi bare konsentrerer oss og holder tunga rett i munnen. Vi har fått ned belysningen her veldig, så jeg tenker vi kan gå ned enda et lite hakk. Sånn. Vi tror det var 17. mai for skipsfarten her nå. Det er vel veldig vanskelig å se, men det kommer et stort skip ut. Det ligger et annet stort og venter. Det er definitivt båter som ligger og venter. Nå skal vi passe på å gå langt nok ut i forhold til merket som vi ser der. Og her har jo løypa lagt seg på innsiden, husker vi. Vi går på utsiden. Der er Videgrunnen fyr, det er bra. Vi bør nok tenke litt grann sikkerhets... Skal vi se, det er ikke is som kommer her nå. Nei, det var sjøen etter losen. Den er grei. Litt trolsk stemning når frostrøyken velter opp over dekk i søkelysstrålen. Ikke noe is, men kort til over. Inn der er Skjærhallen. Jeg tror vi skal vente med å gå ut, Lilian, til vi er helt inne på innsiden flytebrygga. Sånn at ikke du holder på uti her, for det er alt for mørkt hvis du skulle være uheldig. Her ville kartet ha oss rundt Parholmen, men det skal vi ikke. Går det bra? Ja, det går fint. Skulle veldig gjerne hatt de der LED-lysene bare, sånn stor utgave av det vi har på Prinsessen. Nei, på Aksefaren. Det er bare om å gjøre å holde avstand til land her.
Ok, supert. Sånn. Her kommer brygga vår jo. Er vi trygge bak nå? Vi er trygge bak. Supert. Føler du at vi er fremme, eller litt tid? Jeg hadde gått i ro, jeg lover. Sitter den fast? Vi skal bare knytte fast, og så runder vi av. Jeg trekker det altså. Ser du? Støve. Det begynner jo å se veldig bra ut da. Skal vi se, det som ligger på bakken her, det er jo helt... For en utrolig fin vinterhelg. Ja. Tusen takk for en fin båttur sammen. Takk det samme. I love you. I love you too. Jeg synes du er flink. Takk til alle dere som har blitt med. Tusen takk, det er veldig, veldig hyggelig. Nå er det ikke lenge til vi skal på Bootmessa i Düsseldorf. Håper dere vil henge med oss der. Det blir noen livesendinger, og det blir noen shorts derifra, men selvfølgelig også flere episoder. Ja. Så da tror jeg vi har kommet til veis ende i dag. Ja, da er det bare å lukke og låse. Ja, det er det. Vi legger inn isolasjonen over luftinntaket til motoren igjen, og så drar vi hjem og fyrer i peisen. Tusen takk for følget. Nå kommer det en anbefalt video et eller annet sted, kanskje der. Så ta en kikk på den nå, og så ses vi. Og husk, hvis ikke du abonnerer allerede, så abonner på Til sjøs med Lilly. Og påse. Hei så lenge. Ha det.